heter Lillesøstren min. Noen ganger synes jeg hun er ganske plagsom. Nei! Men hun er søsteren min, og jeg er glad i henne. Selv om vi er forskjellige. Bæ! Hun er mer lik pappa. Bæ! Å være på tur med de to er som å være et eventyr. Ser du noe? Ja! Et rosa slott! Men akkurat denne sommeren skjedde det noe som kom til å forandre alt. Pappa! Pappa! Går det bra? Du er nødt til å ta med deg, Billy, og gå tilbake igjen der vi kom ifra. Jeg tror vi har gått oss vel, Billy. Ingen ånd, Ole, ånd! Vi er helt alene nå. Billy, jeg dette! Det er ingen som hjelper oss. Wow! Så hva vil du være? Stopp! En som legger seg ned og gjør opp? Eller en superhelt? Jeg vil være superhelt. Hva er det du kaller deg? Totoli. Hva er navn?